Hei sann! Det er stor spenning rundt presidentvalget på Varafjell. Elevene er ikke i tvil om hvem de skal stemme på, men hva syns folket? Vi er i nydelige Haugesund for å finne det ut. Bli med da vel! Unnskyld? Hei! Unnskyld. Ja, hvem skal du stemme på med årets presidentvalg? Ja, de... ja. Ja, det kan vi jo rekne på. Altså, hvis vi tenker oss at vi har et Venn-diagram der vi har de som stemmer på Markus Selsås, og de som stemmer på Markus Gran, og de som kommer til å stemme på Elisabeth, så er ikke jeg i det diagrammet, for å si det sånn. Stemme? Hva må vi stemme da? Kan vi ikke bare holde hender da? Ja, kom, så holder vi hender. Kom, du lydmannen nå, kom. Så holder vi hender. Ja, jeg stemmer på han med best kondis. Og hvem er det som har best kondis av kandidatene? Det er ikke noen av de som går i forskerklassen, vel? Nei. Da vet jeg ikke hvem vi skal stemme på. Altså, det er jo sånn at 9 av 10 gutter, de stemmer på andre gutter. Men bare 2 av 10 jenter stemmer på andre jenter. Hva som er faktoren for det, det er jeg ikke helt sikker på. Men jeg tenker jeg kan rekne på det også. 9 av 10 gutter stemmer på andre gutter. Men bare 2 av 10 jenter stemmer på andre jenter. Hvorfor er det sånn? Er det fordi jenter har en større tendens til å være en bitch? Ah, det kan vi se på. Stemme? Hva mener du stemme? Kan du elaborate, eller? Altså, vi bruker ikke stemmene våre til... Jo, det er det jeg mener er feil. Men dagens samfunn, vi bruker ikke stemmene våre. Vi stemmer jo bare på en datamaskin. Altså, jeg... ja. Det... Stemme, det er viktig. Det er viktig. Russa-presidentene har jo alltid en tendens til å gå ned en karakter. Tror du det gjelder for Markus Gran? Ja, jeg tror det. Men da havner han jo på en 5,8. Hvis du ser her. Altså, vi ser at det som skal til for å vinne presidentvalg ved Varafjell skole, det er kolossale kraft. Og jeg husker jeg var på møte i Haugaland Kraft. Og der var det kolossale kraft. Jeg var en gang i klatreparken med speiderklubben, og så drev vi å rekne på fallhøyde. Og det viste seg at, altså, for at y-verdien til høyden er jo det samme som minus en halv g til annen, der g er jordakselerasjonen, og t annen er jo tida. Og det viste seg at jentene, de drev å rekne litt feil med vilje, sånn at guttene skulle falle, falle og slå seg. Og det var morsomt. Det var morsomt også. Ja, det er viktig å være politisk engasjert. Ja, så de som er... Unnskyld! Ja. Hvem skal du stemme på med årets presidentvalg? Ja, jeg stemmer på han med best moves, jeg! Skal du se mine moves, eller? Ja, gjerne. Kjempebra. Takk skal du ha. Jeg skal stemme på Markus. Markus Kim? Er du dum? Jeg skal stemme Markus. Markus Kim? Er det flere? Ja, men altså, faen, du har ikke noe kaffe du, for jeg begynner å merke at jeg har ikke fått morgenkaffe min, og når ikke jeg har fått morgenkaffe min, så blir jeg ganske sliten, liksom, for at jeg begynner å bli ganske sløv når jeg ikke har tatt morgenkaffe min, for jeg trenger morgenkaffe, jeg lever av kaffe. Altså, kaffe, det er akkurat som... Jeg stemmer på Markus Selsås, for han leide Copa. Men kan ikke alle leie Copa? Det ønsker jeg ikke å kommentere.
Ja, altså, har du tenkt på studier, du? Nei, jeg har jo jobb. Nei, men jeg har et studie til deg. Kom her nå, skal jeg vise deg. Jeg har et studie til deg. Skal du ha noe? Hva synes du om plakatene til Markus Grann? Ja, de var gode. Men hvem tror du er den største partyløver da? Det var alt vi hadde for i dag. Tusen takk for oss, og ha det bra!